Når man driver i Proteus og skal beregne strømmer og sånn, så kan man simulere det, men når man skal beregne det, så kan det være greit å ha et Excel-ark som vi har sett på. Men hva med et eget program? Det synes jeg var litt kult. Så jeg lagde meg et program her i Python som ser sånn ut. Da kan jeg taste inn 9 volt og 1500 ohm. Bruker enter, og så får jeg riktig svar ut, 6 milli. Så nå skal vi se på hvordan vi kan lage sånn program. Dere får en link av meg på chat OpenAI, som viser hele prosessen, men jeg skal ta dere gjennom litt av prosessen her sånn. Jeg spør først, kan du lage et program som beregner strømspenning og effekt og motstand i VS Code? Og han kommer her med en oppskrift på hvordan man gjør det. Og extension må vi ha. Extension, det finner vi her. Trykk på den. Nå skriver Python her, og så tar du den Microsoft extensionen der. Du må opprette en mappe. Det har jeg gjort her. Så jeg opprettet en mappe som heter Python Progs, Ohms lov. Og i Ohms lov så lagde jeg mappen, så lagde jeg en ohm.py-fil som de skriver der. Tkinter er installert allerede. For å sjekke om det virker, så kan man skrive den kommandoen der i terminalen. Og da måtte man gjøre det på at man trykker på terminal der, new terminal. Da har jeg terminalen allerede her. Så da kan jeg skrive sånn. Python mkting, nei, tkinter. Da kommer det opp en litt sånn testprogram, bare for å sjekke at det virker. Så det funket. Neste man gjør er også skrive inn koden. Rett og slett kopiere den koden inn. Da får man jo, det virker sånn delvis. Men aller først så har jeg lyst til å få til en sånn executable file, slik at jeg får en exe-fil som jeg kan kjøre direkte uten å måtte ha Visual Studio Code oppe og gå. Da dobbeltklikker jeg på den filen, så kommer det programmet her opp, som jeg kan bruke. Og da forteller jeg meg det. Da må jeg installere PyInstaller. Da må jeg skrive det her i terminalen. Sånn som jeg har gjort der. Pip install PyInstaller. Og når man har gjort det, så kan man lage da den exe-filen ved å skrive den kommandoen her. Sånn som jeg gjør der da. PyInstaller, onefile, om.py. Og da genererer den altså de filene som trengs for det. De legger seg under en mappe som heter dist, og her er filen. Så spør jeg videre her. Kan du skrive sånn at jeg kan skrive inn alle de 4 verdiene som er her? Og så spør jeg om en annen farge på bakgrunnen. Det fikk jeg ikke til. Det går sikkert an å få til. Og da oppdaterer jeg koden for det. Kan du legge til en clear button? Ja da. Så da kommer den clear button her sånn. Og så spør jeg, det virker fint. Jeg vil ha det sånn at jeg kan bruke SI-prefix. Det vil si at jeg kan skrive 5 volt for eksempel. Og så skal strømmen være 10 milliampere. Jeg kan kalkulere det. Ja, skriver jeg for eksempel 0,01 ampere. Da så kommer effekten som, da gjør den om til milli, så får jeg effekten som mikro. Jeg kan så skrive en mikro, prøver det først. Det er 5 mikroampere, og 9 volt, activate. Så får jeg 1,8 megaohm og 45 mikroampere.
Så gjør han det. Og så surrer jeg til koden litt, fordi her fikk jeg bare en endring som skulle gjøres. Så jeg skulle legge inn endringen, men jeg måtte beholde koden som allerede var der med den kommentaren her. Så klarte jeg å balle til det. Så jeg spurte bare på komplett kode. Så da fikk jeg det her. Og så nice. Så vil jeg ha det sånn at prefikser kommer fram bare hvis det er nødvendig. Hvis jeg tar 1 volt og 1 ampere, blir jo svarene veldig enkle. Tidligere så sto det altså her 1000 milliwatt istedenfor 1 watt. Så det er bare tull. Så jeg la inn en grense for det, som er de grensene her. Og så vil jeg ha tekst ved siden av sjekkboksen, slik at jeg ser hva som er input og hva som er kalkulert. Så hvis jeg putter inn 10 watt og sier 5 ohm, da, calculate, ser vi at de to øverste blir kalkulert. Det står bak der. Og så da virka ikke programmet. Det var et eller annet som bare bugga seg helt. Ingenting som virka. Så jeg spurte bare om han kunne fikse det. Ja, det gjorde han. Da virka det. Men da var det noe tull med at det sto kalkulert på alle uansett. Når jeg trykte på calculate, så ble alle satt til calculate. Så da spurte jeg om at the label next to the input field should remain showing input. Og det som er litt viktig å huske på når man driver med sånn prompting, som det kalles, når man ber den her gjøre ting for deg, at man prøver å bruke de samme ordene som han foreslår når han tenker at du bruker da label om den der, og fields om det der, for eksempel, da. Sånne ting. Fantastic. Det siste jeg spør om her, at jeg vil ha en enter og escape, slik at jeg kan, når jeg trykker clear her, så kan jeg trykke inn 5, tab, 1, enter. Så regner det ut for meg. Nå kan jeg trykke escape, så sletter den. Så kan jeg bruke tab, men så hoppe mellom her med tab-knappen. Hvis jeg har 60 watt og 5 ohm, enter, så er det veldig raskt å bruke programmet da med taste med keyboard. Very nice. Så var det da SI-prefiks, slik at man kan taste inn her 5 millivolt og 1 ampere, for eksempel. Så får man da svarene også med SI-prefiks. Jeg kan også taste inn 10 volt og 5 mikroampere, da. Da må jeg ha 2 megaohm motstand. Sånn, så gjorde han det, og da har vi det programmet her. Fiks ferdig. Så det gjorde jeg på ganske kort tid. Litt morsomt, så det syns jeg dere skal prøve ut.